Jeg har sett en fisk som var helt inn på grunnen her. Bare på 25-20 cm vann. Skal vi prøve å se om det mulig å få den tatt av. Åh, shit. Du må dra inn, Kristian, har du noen plass? Stå der, så kjører du den. Ikke svei, bare rett inn nå. Ikke at kula. Ja, dæven. La oss gå litt lenger frem, du kusser ikke svei. Skulle ha et frem, du skulle ha klart i sommer når du fikk laks. Ikke stå stille da, du skal ikke dra noe land. Der ja! Alright! Tidlig krøkis. Nå ser du ut. Jeg tenker meg kjøpte ut at du har satt den på vannet. Gratulerer da! Det var kult! Hæ? Fy søren! Den kom jo bare rett ifra siden, bare smukk. Det var sykt. Hva sier vi da? Yeah. Yeah.